Johan Lerkendal kledd i Europa League farvann. Første hjemmekampen, gleder jeg. Ja, jeg gjør det. Det blir en veldig fin test på å se hvor vi ligger an I forhold til et veldig, veldig godt lag. Men I Frankrike så måtte du kaste inn håndkle rett før matchen. Det var sikkert litt bitter. Nå får du testa I gruppespillet. Ja, nå får jeg endelig være med og bidra. Jeg gleder meg veldig til å se hvor både jeg og laget står I forhold til et veldig, veldig godt lag. Ja, du sier at det et godt lag. Vi hører at han spissen her kan være en tricky skrue blant annet. Hva forventer du deg? Nei, jeg forventer vel et lag som kommer her for å ta 3 poeng og for å gjøre det vanskelig for oss. Samtidig så har vi sitt analysert det godt, og det absolutt muligheter for å stelle I stand trøbbel for det, selv om det som sagt et godt lag vi møter. Du og Holmar har sluppet inn lite mål siste tida. Hvordan fortell litt om det samarbeidet mellom dere to? Nei, jeg synes det har gått bedre og bedre. Jeg synes vi spiller og kjenner hverandre godt. Og som du sier så har vi holdt null I mange kamper, og jeg håper at vi kan fortsette å bygge på det forholdet. Hvor bra og sterkt må det samarbeidet være I morgen kveld, tror du? Nei, det klart vi må spille en veldig god kamp og snakke godt til hverandre, for det veldig mange dyktige offensive spillere, og det blir nok en tøff kamp. Men som jeg sier, så tror jeg det absolutt muligheter for å få med oss et bra resultat.